Det er sånn. Som alle vet, så er det ofte man velger å ha forskjellige sveis og sånn. Og i dag så skal jeg vise hvordan sveis jeg har valgt å ha, for jeg har jo sett denne bildet av hvordan sveis jeg har hatt andre ganger. Nå har jeg våknet, og så fant jeg ut at jeg hadde sånn her sveis. Litt mer, ja, vi kan egentlig bare se, vi ser i speil, det er lettere. Det er fint. Litt mer, hva man skal si, 80-tall, Moskva, på et eller annet tidspunkt. Utrolig hipp på den tiden, der. Men kanskje ikke akkurat i dag. 2. mai 2007.